Da har vi rundet nyttår. Vi har skrivet 2022, 4. januar. Og Henrik Mark, beredskapssjef i Sigdal. Korte tal om nå smittesituasjonen i bygda. Ja, de siste tallene som vi har fått meldt, det er altså nå at det er 7 personer som er i isolasjon. Og så er det 3 nærkontakter som i øyeblikket er i karantene. I tillegg så er det i forbindelse med smitteutbrudd på Sigdalsheimen iverksatt en del massetesting, det vil si at vi avventer svar fra de testene. Men det tyder vel på i det siste at nå går antall smitta i kommunen ned, stemmer ikke det? Ja, trenden nå de siste dagene har vært nedgående, det stemmer. Men Pål Steiren, kommuneoverlege, du regner med at denne situasjonen får vi ikke beholde så lenge. Nå venter du faktisk en ny bølge, du. Ja, på samme måte som vi har sett fra utlandet, Danmark og Storbritannia, så forventer vi at det kommer en økt smitte av omikron-varianten, som også nå dominerer i Norge. Så den må vi være klar over. Blir det da en enda sterkere bølge enn det vi har sett tidligere? Det er det man har sett i utlandet, at det blir mer smitte, det blir flere som blir smittet, men heldigvis så får de fleste lette til milde symptomer, så sykdomsforløpet blir ikke så ille som man kunne forvente, og kanskje heller ikke sykehusinnleggelser, men fordi veldig mange blir smittet, så må vi regne med at noen blir sykehusinnlagt. Vi snakket jo nå om Sigdal kommune først og fremst i dag, men hvordan er situasjonen da i området rundt oss, først og fremst nabokommunene, har de der begynt å merke den nye bølgen? Nei, i nabokommunene våre rundt om hele så ser vi nå en trend nedadgående med smitte de siste dagene her nå. Det er kanskje et resultat av at vi har hatt mindre kontakt i jul og nyttår. Nå som jul har sett seg i gang igjen, så forventer vi nok at det kommer til å øke, ja. Og dermed så må vi være klar til en ny smittebølge. Er Sigdal klare, Henrik Mark? Ja, vi er jo det. De rutinene som er innarbeidet og det regime som vi jobber etter nå i forbindelse med pandemien, den er jo klar. Men vi er, som vi har vært, sårbare, spesielt da på bemanning innen både helse, oppvekst og renhold blant annet. Sånn at vi er jo nødt til å ha strenge forholdsregler, slik at vi unngår å måtte omprioritere de viktigste kommunale tjenestene, og at det går minst utover tjenestene til folk. Pål Steiren, som kommuneoverlege, vil du da kunne komme til under den kommende bølgen og måtte tildra strengere regler for hvordan vi skal omgås innan? For eksempel det å sette krav til at vi ikke skal møtes direkte, men at vi bruker digitale møter og så videre. Ja, nå bruker vi jo det for det meste allerede, og det er mange som har hjemmekontor anbefalt nasjonalt fra, og det er klart vi kommer til å følge de nasjonale råd og retningslinjer som nå står som det er fram til 14. januar, og så får vi se hva som kommer derfra, igjen sett i forhold til tallene. Men hvis det blir noe helt spesielle forhold lokalt, så vil vi selvfølgelig vurdere om vi skal ha noe strengere spesielle tiltak lokalt. Men du følger situasjonen nå med en viss spenning, vil jeg regne med? Ja da, vi følger tallene hver eneste dag, vi nå, både lokalt og det som skjer rundt oss. Og hvis vi da skal se på vaksinesituasjonen nå, Henrik, hvordan er sigdalingene nå? Hvor mange er vaksinert og hvor mange er ikke vaksinert? Ja, nå har jeg ikke den statistikkoversikten har jeg ikke foran meg her nå, men Sigdal ligger godt an når det gjelder vaksinasjon. Det gjelder både første, andre og tredje dose. Men det er alltid og fortsatt noen som takker ja til første dose, og det er veldig gledelig. Og neste anledning til det er allerede i morgen, mellom klokka 10 og 1700 i morgen onsdag, den 5. januar.
På Borestua i Prestås. Ja. Og dette, Pål Steiran, det etter ditt syn veldig viktig, det at folk nå vaksinerer seg. Ja, vi ser det at vi får et mildere forløp hele veien på de som vaksinert, og spesielt som har fått oppfriskningsdose 3 nå. Og derfor så det viktig at de som enda ikke har fått første dose, at de tar den. Det vil redusere risikoen for å bli smittet og syk, og også smitte andre. Vi ser nå at over halvparten av de som er innlagt på sykehus er de uvaksinerte. Så det er klare tegn på at det er større risiko ved å ikke vaksinere seg enn ved å vaksinere seg for den som er redd for bivirkninger? Helt klart, det ser vi både nasjonalt og internasjonalt. Henrik, hvis du da skal komme med en oppfordring til befolkningen i Sigdal som er i avrunding? Nei, oppfordringen er i grunn den samme som vi på en måte har predikert lenge. Det ene er jo det viktigste tiltaket den enkelte kan gjøre, det er å ta vaksinen. Og det andre er å forholde seg til de smittevernregler som gjelder. Redusere nærkontakter og ha oversikt over hvem man er sammen med. Det er korte veier i Sigdal mellom mennesker, og vi ser jo at linjene inn til helse- og oppvekstetatene er svært korte, sånn at i det øyeblikket man får smitte på enkeltpersoner, så er veien svært kort inn til tjenestene. Og en annen ting er jo det å registrere, dersom man tar for eksempel selvtest og den er positiv, så har man nå muligheten til å registrere den selv, slik at det går automatisk til smittesporingsteamet, og det vil forenkle det arbeidet veldig. Hva er oppfordringen fra kommuneoverlegen? Nei, det blir det samme som Henrik sier, altså det første prioritet er vaksinasjon fortsatt. Og så er det dette her med å følge råd i forhold til kontaktreduksjon, at vi møter færrest mulig, og at vi også bruker munnbind der hvor vi ikke klarer å overholde 1 meters avstand.